Hei! Her på Ullern er vi veldig opptatt av å gi gode tilbakemeldinger. Bli med inn, så skal jeg vise deg hvordan vi gjør det. Først og fremst er vi opptatt av å gi deg tilbakemeldinger som du lærer noe av. Du skal altså kunne bruke tilbakemeldingene du får til å bli enda bedre i faget. I tillegg er vi opptatt av at du skal ha en jevnlig dialog med faglærerne dine. Dere skal kommunisere om målene du setter deg i faget progresjonen i faget, altså hva du får til godt og hva du må jobbe enda mer med, og hvordan du ligger an i faget. Vi har altså lyst til å fokusere på det du trenger, tilbakemeldinger. Karakter, det gir vi bare når vi synes at det er fornuftig. For å få til dette, er en dialog mellom læreren din og deg veldig viktig. Som du kan se her, har vi lagt opp til flere sjekkpunkter der du og læreren skal være i dialog om din faglige utvikling. Jeg skal si litt mer om disse punktene, men merk deg at vel så viktig er det som skjer underveis i skoleåret og mellom disse punktene. Da vil du, i ulike former, få tilbakemeldinger på hvordan du kan jobbe videre i faget. Kanskje tenker du at en tilbakemelding er en sluttkommentar du får av læreren din etter en prøve eller et arbeid du har gjort. Det kan det selvfølgelig være, men her på Ullern tenker vi at tilbakemeldinger er mye mer enn det. Du kan for eksempel også få en tilbakemelding på arbeid du aktivt jobber med, altså i prosessen. Du kan få tilbakemelding individuelt, i grupper og på klassenivå. Du kan få tilbakemelding av læreren din, men også av medelevene dine. Du kan få tilbakemeldinger skriftlig eller muntlig. Når vi snakker om tilbakemelding, snakker vi altså om all form for informasjon som er verdifull for din faglige utvikling, og denne informasjonen har alltid som mål å hjelpe deg i faget. Går vi tilbake til planen, ser vi at det første punktet består av det vi kaller en ambisjonskartlegging. Denne foregår, til litt ulike tider i fagene du skal ha, i perioden fra oppstart og frem til rundt høstferien. I ambisjonskartleggingen får du formidle ambisjonene dine og målene dine til læreren din. Dette gjøres som oftest skriftlig, i en undersøkelse der hvor du skriver noe om målene og ambisjonene du har i faget, hva du selv skal gjøre for å jobbe mot de målene, og om det er noe spesielt læreren må vite om for bedre å kunne hjelpe deg i retning av målene dine. Dette er viktig informasjon for læreren. For når du senere skal få tilbakemeldinger, så kan læreren ta utgangspunkt i disse, og spisse tilbakemeldingen både med tanke på nivået du nå ligger på, mot ambisjonene du har satt deg, og dermed kunne si noe mer spesifikt om hva du må gjøre for å jobbe i retning av målene dine. Husk at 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 det er du du som bestemmer målene målene og ambisjonene dine. dine, Læreren kan kan ikke garantere at du når alle målene dine, men vi kan love at vi love skal gjøre Alt vi kan for å hjelpe deg på veien. Det er fint å være ambisiøs, men husk også at det er viktig å være realistisk. Og målene dine, de kan du fint endre underveis i opplæringsløpet. I november finner vi et nytt punkt i vurderingsdialogen. Det kaller vi status og veien videre. Da er vi ca. midt i første termin, som er et passende tidspunkt for å gjøre opp en liten status. I læringsdialogen i november legger læreren din til rette for at dere kan ha en samtale om hvordan du ligger an i faget, og hva du skal fokusere spesielt på videre. Her skal du få noen nyttige råd for å sikre en faglig progresjon resten av første termin. Dette er også et fint tidspunkt for å stille spørsmål og sørge for at du har forstått de tilbakemeldingene du har fått på veien hit. I januar vil du få en terminkarakter etter første termin. Dette er en underveisvurdering som sier noe om hvordan du ligger an i faget der og da. Det kan også være et fint tidspunkt for å tenke over målene og ambisjonene du har satt deg, og justere dem om det skulle være nødvendig. Terminkarakterene blir formidlet digitalt. Når du logger deg på, vil du få oversikt over karakterene du har fått i alle fag. Hvis du har noen spørsmål knyttet til noen av disse kan du du alltid ta kontakt med læreren din og stille de spørsmålene du måtte ha. I mars–april kommer neste sjekkpunkt i læringsdialogen. Det kaller vi innspurtsamtalen. Da er vi inne i siste fjerdedel av skoleåret, men det er fortsatt rom for at du kan vise kompetansen din i faget. I er det meningen at du og læreren din sammen skal få øye på hva som er det aller viktigste for deg å fokusere på den siste delen av skoleåret? Da tar dere utgangspunkt i til tilbakemeldingene du har fått gjennom året, sorterer disse og lager en strategi. Hva er det du må jobbe spesielt med nå i innspurten? Denne kan gjøres skriftlig eller muntlig som en samtale mellom læreren din og deg. Siste punkt på oversikten vår heter Innstilling til karakter. Da er vi kommet til juni og slutten av skoleåret. Læreren din vil da gi deg informasjon om hvilket resultat du har oppnådd i faget. Dersom ikke faget er et avgangsfag, skal du ha en terminkarakter. Dette er, som etter første termin, en underveisvurdering som sier noe om hvordan du ligger an der og da. Dette kan igjen være et godt tidspunkt for å tenke over målene dine i faget, og eventuelt justere dem foran neste skoleår, hvis det skulle være nødvendig. Dersom faget er et avgangsfag, skal du ha standpunktkarakter i faget. Dette er altså ikke en underveisvurdering, men det vi kaller en sluttvurdering. Til forskjell fra tidligere er du ikke her lenger i et læringsløp. Dermed dreier heller ikke dette punktet seg om hva du skal jobbe mer med fremover, men å formidle til deg hvilket resultat du har oppnådd i faget. Med utgangspunkt i læringsdialogen som pågår gjennom hele skoleåret, og som vi har sett med noen konkrete sjekkpunkter på veien, bør ikke resultatene dine være overraskende for deg. Og på samme måte som med terminkarakterene i januar, kan du alltid ta kontakt med læreren din dersom det er noe du lurer på. For å oppsummere, er vi på Ullern veldig opptatt av å gi deg gode tilbakemeldinger som vi virkelig tror du lærer noe av. At vi demper fokus på karakter, er ikke et mål i seg selv, det er et middel for å øke læringen din. Vi tror det gjør at både du og læreren din kan ha et sterkere fokus på den faglige dialogen. Som du har sett, får du formidle ambisjonene dine i et fag tidlig i skoleåret. På den måten vet læreren din hva du jobber mot. Og kan gi deg tilbakemeldinger som er tilpasset akkurat deg. Læreren kan i den videre læringsdialogen ta utgangspunkt i målene dine, og si noe om hvordan du har prestert i forhold til disse, og hva du må gjøre videre. For å sikre at du skal få vite hvordan du ligger an i faget, legger vi opp til konkrete sjekkpunkter i læringsdialogen der du og læreren din ser på hva som er status, og veien videre. Da vil alle vi som jobber her på Ullern, ønske deg et riktig godt skoleår. Vi gleder oss til å samarbeide med deg.